Du er spent? Ja, litt. Hva du skal synge? Er det rolig, eller er det rock? Ja, det er vel rolig. Det er vel sånn, litt sånn juleaktig. Juleaktig og spennende. Det er. Men jeg føler den er relevant hele året. Den der, altså. Det er Boys Voice med Let Me Be Your Father Christmas. Så. Det blir, ja. Det blir et nytt tilskudd. Mm-hmm. Lykke til! Takk for det. Stell deg bak streken her, du. Ja. Velkommen til oss. Takk for det, sjefer. Idol 2007 La Manga. Gleder meg. Gjør du det? Ja. Bra. Hva er det du heter? Sindre Mavøy. Hei, Sindre. Hvor er det? Hvor gammel er du? Jeg er snart 25. Snart 25, ja. Mm-hmm. 24,5, da. Ja, litt der, liksom. Ja. Bakgrunn som sanger, eller? Du spilte i band, kor? Jeg vet ikke hva du kaller band, men jeg sang i søndagsskolen da jeg var liten, så... Mm. Det er nærmest ikke en band. Ja. Hvilke forhåpninger har du til Idol? Jeg har jo klart mål om å gå videre, så... Alle rundt meg ser at jeg går litt flink og sånn, så... Mm. Hva skal du synge? Jeg skal synge Boys Voice med Let Me Be Your Father Christmas. Lykke til. Takk. Jeg bare begynner når jeg er. Kjør i gang med. Do you remember the time when you realized Father Christmas was just a lie? How could it be true? They've been lying to you, and you just wanted to die. And ever since that crucial day, your Christmas feeling has gone away. But don't be sad, have no fear, I'll take you into Christmas mood this year. Let me be your Father Christmas tonight. Tonight. Close the door. Ding, ding, go merrily, oh, I feel all right. Let's make love behind the Christmas tree where nobody sees us. Stop, stop, stop. Wait. Jeg har egentlig bare lyst til å si om deg ut her, men er det noe som vi kommer til her? Ja, ja. Jeg kan begynne. Var det dårlig tid? Ja, ja. Jeg synes det var det. Du sang veldig fort. Jeg fikk ikke like fort som pulsen, jeg vet ikke. Så kunne du helt tydelig begynt 3 oktaver lengre nede. Du begynte veldig høyt. Men... Nei, du traff verken på takt og tone, så beklager at det var ikke godt nok. Nei, jeg kan ikke en drit om musikk med det da. Du skal ha en for god innlevelse og utstråling. Det... Takk for det, takk for det. Det er det meningen. Men tonene traff du ikke hele tiden. Ta med deg da, så går det. Ja, jeg skal ikke få tilbake med deg for resten av julen. Det var like surt som sokkerne til den.